L'esamen vel komen i en til en ny video i kapitel 2 i fysiken, og vi skal se på Newtons tredje lov, som sier på engelsk: For every action, there is an equal and opposite reaction. Det vil si, dersom det virker en kraft, virker en motkraft. Så vi skal se på det. Jeg har valgt tre eksempler, selv om det er på engelsk, av interaction pairs, det vil si kraft og motkraft, som virker som par. Første eksempel, øverste til høyre, der en person skyter med en pistol. Og ammunisjon beveger seg mot høyre med stor fart. Det er kraften som ammunisjon får. Og motkraft, det er pistol som beveger seg i motsatt retning. Det er motkraft. En annen eksempel, det er en person som slår på en fotballball. Og så oppstår det en kraft fra foten på ballen, stor F. Men samtidig oppstår det en motkraft fra ballen på foten, stor F, stjerne. Og når vi skal gi størrelse til en motkraft, skal det alltid være med en stjerne. Tegning nedover, en hammer på spikeren som går nedover, og da oppstår det en kraft fra hammeren på spikeren nedover, stor F. Og samtidig oppstår det en kraft fra spikeren mot hammer oppover, F, stjerne. Også på venstre har jeg skrevet seks situasjoner hvor dere skal prøve å finne interaction pairs, så par av kraft og motkraft. Med de to første har vi allerede gått gjennom, så dere trenger ikke å tenke på disse to. Jeg vil at dere ser på situasjonene C, D, E, F, og prøver å tenke hva er kraften og hva er motkraft. Så bruk litt tid, stopp den videoen, og så kommer jeg med fasit straks. Så stopp video, og så jeg går gjennom fasiten. Ok? Så da, en bok som ligger i ro på bordet. Kraften, det er boka som presser nedover på bordet på grunn av gravitasjonskraft. Og den motkraft, det er normal kraft fra bordet på boka med samme størrelse oppover. Det har vi sett allerede tidligere. En rakett som beveger seg, så drivstoff som brenner, frigjør store mengder kraft i motsatt retning til bevegelse til raketten. Så hvis raketten beveger seg mot høyre, det er mot venstre. Ok? Og drivstoff som brant presser på raketten mot høyre. Så det er motkraft som gjør at raketten beveger seg mot høyre i fartsretningen. En person som beveger seg på gulvet, kraften, det er person som presser med føttene sine på gulvet når den beveger seg. Og motkraft, det er gulvet som presser tilbake på leggene, som gjør at personen kan bevege seg fremover. F, en tog som beveger seg og kolliderer med tog som er i ro. Så kraften, det er toget som kolliderer med toget som er i ro, og det virker en veldig stor mengde av kraften når de treffer hverandre. Motkraft, det er toget som er i ro, som også presser tilbake med like stor kraft på toget som beveger seg. I motsatt retning, selvfølgelig. Så det var motkraft. Da jeg går videre i min presentasjon. Så da kan vi oppsummere Newtons tredje lov slik. Når en gjenstand virker på en gjenstand B med en kraft F, virker det
Hara, det er litt. Ja. Virker det, beklager, en like stor og motsatt kraft F-stjerne fra gjenstand B på gjenstand A? Og denne kraften kaller vi motkraften til F. For størrelsen gjelder er motkraft stor F-stjerne er lik kraften F stor F. Og F-stjerne og F er samme type krefter. Samme størrelse med motsatt retning. Så vi skal se to eksempler. En ball under vann. En oppblåsbar ball holdes under vann av en person. Tegn alle kreftene som virker på ballen, og de tilhørende motkreftene. Så vi begynner med gravitasjonskreftene. Så vi har gravitasjonskraft stor G, som virker fra jorda på ballens sentrum. Og det virker også mot kraften, stor G-stjerne fra ballen på jordas sentrum. Det virker oppdrift stor B på ballen fra vannet, som presser ballen oppover. Og det oppstår også da mot kraft stor B-stjerne, som virker fra ballen på vannet nedover. Ved at ballen skyver vekk vannet som var på dette stedet før ballen dukket opp. Og så til slutt har vi normalkraften fra hånda til personen som holder ballen den nede. Så den peker nede. Også mot kraft er det fra ballen på personen. Og det er en stjerne så oppover. Siste oppgave. En eske i ro på bakken. En eske med tyngde 120 newton ligger i ro på bakken. Tegn og regn ut størrelsen av alle kreftene som virker på esken, og de tilhørende motkreftene. Så selvfølgelig, vi har gravitasjonskraft, som virker i midten av esken, og som peker nedover. Og samtidig er det motkraft, så det vil si kraften som virker på jorda fra esken i midten av jorda. Stor G-stjerne. Vi har gulvet, eller bakken, som presser esken oppover. Stor N, det er normal kraft. Ikke sant? Og så virker selvfølgelig en stjerne, så esken som presser nedover på bakken. Så nå skal vi regne kreftene og motkreftene. Så vi vet at stor G er lik 120 newton. Det vil si at motkraft stor G-stjerne er lik også 120 newton, fordi det er lik stor G. Vi vet at esken er i ro, så summen av kreftene er null. Og da det vil si at stor G pluss N er lik null, kreftene som virker på esken. Og da det vil si at stor G minus N, hvis jeg velger positiv retning nedover, så G minus N er lik null, det vil si at G er lik N, det vil si at N er lik 120 newton. Og da det vil si at mot kraft en stjerne er lik også 120 newton. Så alle de fire to kreftene og to motkreftene er like store med 120 newton. Så nå vi ser situasjon nummer to. Vi legger en eske til med tyngde 80 newton oppå esken. Tegn alle kreftene og motkrefter som virker nå. Så de er tegnet i rød farge kreftene som virker på hver eske. Også motkreftene i blå farge. Og nå vi må finne størrelse av normal kraft mellom den nederste esken og bakken, dvs. Si vi må finne verdien til N2.
Og det er det vi skal gjøre. Men jeg skal snakke først litt om punkt B. Så kreftene som virker på den øverste esken er NN og GN. Og siden esken er i ro, gjelder Newton første lov. Og kreftene er derfor like store. På den nederste esken virker det nå tre krefter. Den nederste. Vent litt. Kreftene er derfor like store. På den nederste esken virker det nå tre krefter. Beklager. Den nederste esken blir presset ned av den øverste esken med kraften NN-stjerne. I tillegg til at den utsettes for kreftene G2 og N2. Esken er fortsatt i ro, så den totale lengden av kraftpilene nedover skal tilsvare lengden av kraftpiler oppover. N2-stjerne er kraften fra den nederste esken på underlaget. Til slutt tar vi med motkreftene til gravitasjonskreftene, nemlig G1-stjerne og G2-stjerne. Ok, så nå se. Hva er størrelsen av normalkraften mellom den nederste esken og bakken? Jeg bruker Newtons første lov på esken nummer to, som ligger under. Og da kan vi skrive sum av kreftene er null. Og vi har fremdeles positiv retning nedover. Så da, i dette tilfellet, jeg tok den, jo, fremdeles, det vil jeg si, positiv retning nedover. Så da har vi G2 som peker nedover, og da har vi minus N2 som peker oppover, og så pluss NN stjerne er lik 0. Så da har vi for N2 er lik G2. Pluss NN stjerne. Og da får vi at N2 er lik G2 som vi hadde funnet på 80 newton. Og så vi vet at NN stjerne er 80 newton, så vi får at N2 er lik. Nå, det var det. Vi hadde funnet at G2 var 120 newton, beklager. Nei, det er G2 som er 80 newton, og det er NN som er 120 newton, beklager. Så da vi får N2 som er 200 newton. Sånn. Og så takk for meg. Ha det bra.